Hei, mitt navn er Per Torvaldsen. Jeg jobber på Høgskolen på Vestlandet. I dag skal vi se litt på magnetisme. Vi skal se på magnetisk fluks, kilder til magnetisme, magnetisk dipol og spole, magnetisk kraft på ladninger som er i bevegelse. Vi skal innom motor, induksjon, Lenz lov, selvinduksjon, energi i spole, oppladning og utladning av spoler. Og til slutt vekselvirkende spoler. Så det er ganske mye vi skal igjennom. Magnetisme. Jorden er en magnet. Den består av en sydpol i nord og en nordpol i sør. Hvis du har et kompass, så vil det peke mot nord. Og her, disse linjene du ser her, det er de magnetiske feltlinjene. Og de går altså fra nord til sør på denne måten her. Og som sagt, det finnes ikke magnetiske monopoler. Tar du for eksempel en kjøleskapsmagnet og deler i to, så vil du få to magneter med hver sine nordpoler og sydpoler. Og så har du også Gauss lov for magnetisme. Den sier at den totale magnetiske fluksen gjennom en lukket overflate er lik null. Og det ser vi jo her, at disse magnetiske feltene som kommer ut her, de går inn igjen her. Så de går alltid i en lukket bane. Magneter minner heller om det som er elektriske dipoler. Her ser du en plussladning og en minusladning. Og her ser du også at de elektriske feltlinjene danner lukkede baner. Motivasjonen for i det hele tatt å bale med magnetisme er jo at vi skal bruke det i spoler. Når det går strøm gjennom en leder, så blir det et magnetfelt rundt. Og når vi da kveiler opp ledningen på denne visen her, så blir magnetfeltet sterkt i denne spolen. Og når det går en strøm her, så vil det da bli lagret magnetisk energi i denne spolen. Og hvis vi da slutter å sende strøm igjennom, så vil den magnetiske energien som er her prøve å fortsette å la strømmen gå videre. Så en spole er en viktig komponent i elektriske kretser. Så derfor må vi også kunne litt om hvordan de virker, og da må vi snakke om magnetisme. Først skal vi se litt på magnetisk fluks. Her har vi en flate. Vi har et magnetisk felt med disse pilene her, som er B, står for den magnetiske feltet. Og så ser vi at vi har tatt det som vi kaller normal til flaten her, og så ser vi at vi har det magnetiske feltet sin normal til flaten. Det har vi beskrevet med denne B-en, og så dette normaltegnet her. Og hvis vi skal se på fluksen, altså gjennomstrømningen, i et lite areal dA her, så er det det fi B, hvor fi B representerer fluksen. Det er altså feltet her, magnetiske feltet som står normalt på flaten, gange med flatens størrelse. B normalt på kan jo skrives som B gange kosinus til fi, hvor denne her er fi, det er denne vinkel her. Og så, det kan jo skrives som prikkproduktet mellom vektoren B og en vektor dA som står normalt på flaten, og som har en lengde som er lik flatens størrelse. Så kan vi integrere over hele flaten her. Da får vi at integralet av B prikkpunktet med dA. Denne her fluksen, magnetiske fluksen, den måles i Weber, som er lik Tesla, som er målet for magnetfeltets styrke, ganger kvadratmeter. Så har vi den såkalte Gauss lov for magnetisme, og den sier at integralet over en lukket flate, det er representert med denne ringen, er lik null. Det er det samme som sier at det ikke finnes magnetiske monopoler. Det betyr at et felt som kommer ut her og ut gjennom denne flaten her, må gå inn i den flaten igjen. Her er da jordkloden som vi
har tegnet her, og vi ser at feltene kommer ut av jordkloden og inn igjen. Så skal vi spørre oss etter kilder til det magnetiske feltet. Vi husker kanskje Coulombs lov. Her har vi Biot-Savarts, eller Ampere sin lov også. Det er at når det er ladninger i bevegelse, det vil si når det går en strøm, så gir det opphav til et magnetisk felt. Så når det går en strøm gjennom denne lederen her, så får du et magnetisk felt rundt lederen. Og denne her magnetfeltets styrke, den er avhengig av hvor mye strøm det går igjennom her, og også avstand fra lederen. Og retningen på magnetfeltet, det finner en ved å bruke høyrehåndsregelen. En setter tommel i denne retningen, høyrehåndstommel i denne retningen, og så vrir en rundt, og da finner en at B-feltet i dette tilfellet går inn i planene, og så kommer det ut igjen, sånn så det roterer rundt på denne måten her. Her skal vi bare se veldig fort på, vi skal ikke gå gjennom regnestykkene her, på hvordan det magnetiske feltet er rundt en leder. Og vi gjør noen, vi integrerer her fra uendelig, fra minus uendelig til pluss uendelig, og finner da at for en uendelig lang leder, så er det magnetiske feltstyrken et stykke R fra, den er proporsjonal med strømmen, og omvendt proporsjonal med avstanden. Så vi har noe som kalles for μ0 her, det er den såkalte vakuumspermeabiliteten, og den sier noe om forholdet mellom B og I, og egentlig om noe om magnetfeltets evne til å trenge gjennom vakuum. Så skal vi se på en magnetisk dipol, som vi er på vei nå til å bygge oss opp en spole. Vi lar det gå strøm gjennom her, rundt sånn, og komme ut igjen på den siden her. Da vil vi få, nede her, så vil vi altså da få et magnetfelt i denne retningen rundt lederen, og her oppe i den andre retningen. Men vi ser i midten her, så legger de seg sammen. Sånn at vi da får et magnetfelt i denne retningen normalt på denne her magnetiske dipolen. Men disse her som peker oppover og peker nedover, de nulles ut på grunn av symmetri, for i den ene retningen så går strømmen den veien, og så i den veien. Så de nulles ut. Så du får bare magnetfelt normalt på denne magnetiske dipolen. Og her ser vi at vi har krøllet opp ganske mye her, og da får vi et magnetfelt rundt denne spolen. Og der hvor strømmen går inn i spolen, der vil det bli Nordpol. Der kommer de magnetiske feltlinjene ut. Og der hvor strømmen går ut av spolen, så ser vi at de magnetiske feltlinjene går inn. Og der får vi Sydpol. Så kan vi få enda mer futt i spolen hvis vi fyller den med for eksempel jern som er magnetiserbart. Så hvis vi putter noe magnetiserbart inn i spolen, så vil den bli mye sterkere. Så har vi en formel som sier at midt inne i spolen her, så er den magnetiske feltstyrken, den er gitt av μ0 ganger N, og N det er antall vinninger det er i spolen, og så ganger strømstyrken som går. Det finnes mange forskjellige magnetiske materialer. De du sikkert har mest kjennskap til er de ferromagnetiske. Der øker magnetstyrken mye. Så har du paramagnetiske. Hvis du sender et magnetfelt gjennom det, så øker det magnetstyrken litt. Og så finnes det faktisk noen som er diamagnetiske, som reduserer magnetstyrken litt hvis du sender et felt gjennom. Og hva er det som gjør at stoffer blir magnetiske? Vel, det skyldes at du har elektroner som går rundt,
og som da gir magnetfelt på denne måten her, de kan ligge da helt uordnet og nuller hverandre ut. Men hvis du øker magnetstyrken, feltstyrken som kommer utenifra, så vil disse her legge seg i den retningen som det ytre påtrykket av magnetisk felt, og dermed får du det enda sterkere. Så skal vi se hvilken kraft det virker på en ladning i bevegelse. Nå har vi da altså et magnetfelt som ligger her. Så har vi en ladning som kommer susende denne veien med en hastighet. Og da er kraften på denne ladningen, det er gitt ved det som kaller for Lorentz sin lov. Det er altså ladningens størrelse ganger hastigheten krysset med B-feltet. Sånn at kraften, det er altså V krysset med B, så i dette tilfellet så peker han oppover. Igjen så bruker vi høyrehåndsregel mellom V og B. Hadde ladningen beveget seg parallelt til magnetfeltet, så hadde ikke vi fått noe kraft i det hele tatt. Så kan vi se på magnetisk kraft på en strømleder. Her har vi noen ladninger som går gjennom en strømleder med en driftshastighet V. Så har vi et magnetfelt som går i dette tilfellet inn i planet siden står et krysset. Og igjen så har vi FQV krysset med B. Og så kan vi skrive det som V krysset med B, det kan vi skrive som VD B ganges sinus til fi. Så kan vi se på A ganger L, det er jo da volymet av dette. A er jo flaten her oppe, og så er det L som er lengden, så det er volymet. Og så er det ganger antall ladninger vi har, og så er det Q som er ladningsstørrelsen. Ordner vi litt rundt på dette her, så finner vi vel en formel som du kanskje kjenner igjen fra videregående skole. F er lik strøm ganger lengde ganger B ganger sinus til dette. Og her er da N ladningstettheten, A var dette ledningstversnittet her oppe, og L var lengden. Hvis vi krefter mellom to parallelle ledere, ja, da vil det, hvis det går en strøm denne veien i denne lederen, og det går strøm på samme retning i denne lederen, så vil det på grunn av høyrehåndsregelen, så vil dette magnetfeltet her gå sånn, og så går strømmen sånn, og så var jo det strøm krysset med B, og da virker kraften inn sånn, og siden dette er symmetrisk, så vil denne lederen også lage et B-felt som denne blir tiltrekt med en kraftsånn. Sånn at når strømmen går i samme retning i de to lederne, så trekkes de mot hverandre. Og du kan bruke denne formelen til å regne på det. Hvis de går i hver sin vei, så vil de støttes fra hverandre. Nå skal vi se litt på en elektrisk motor. Dette er en likestrømsmotor. Vi har minus her og pluss her. Det går en strøm igjennom her. Og på denne måten her, rundt her. Og tilbake igjen her. Vi ser at imellom Nordpolen og Sydpolen her, så er det et magnetfelt B. Kraften som virker da på denne ledningen her, det blir altså strømmen i denne retningen, krysset med det B-feltet som går denne veien. Da vil kraften virke nedover. På denne siden så vil altså magnetfeltet gå denne veien, og strømmen gå denne veien. Så strøm krysset med magnetfelt vil gi en kraft som går oppover. Her går altså en kraft nedover, her går en kraft oppover. Da vil vi få en rotasjon som går mot klokken. Når vi kommer opp her, så ser vi at vi har en liten sånn åpning her. Og sånn at strømmen i disse to her blir byttet om, sånn at vi hele tiden har strøm som går denne veien her på Nordpolsiden, og denne veien her ved Sydpolsiden. Når vi kommer opp her på toppen, så står jo strømmen normalt
og magnetfeltet. Så her vil vi jo ikke få noen krefter. Og på grunn av at denne her er allerede i bevegelse, så vil han fortsette å rotere. Og når han kommer nedover her igjen, så vil det få en kraft nedover her, og en kraft oppover her. Og så på den måten så vil dette rotere rundt og rundt og rundt. Og vi har da laget oss en elektrisk motor ved å bruke det magnetiske dreiemomentet. Så skal vi se på induksjon. Her er noen eksempler. Her har du en spole, og så noe som kan måle strøm. Hvis du holder magneten i ro, så vil det selvfølgelig ikke bli noe utslag her. Men hvis du begynner å bevege magneten i forhold til spolen, så vil du få utslag. Hvis du bytter om denne magneten med en spole, og setter der strøm på den, så vil jo den oppføre seg som en magnet, og du vil få samme type reaksjon. Hvis du har her en bryter, og kobler den inn og ut, så vil du også få en reaksjon, for da vil du forandre strømmen her, og da blir det dannet magnetfelt. Så skal vi se på Faradays lov. Varierende magnetisk fluks gjennom en flate genererer en indusert strøm. Og her ser vi at når B minsker, så blir det satt opp en elektromotorisk spenning her, som prøver å øke dette her B-feltet. Faradays lov handler om at naturen ønsker ikke endringer, så når B-feltet som går gjennom denne flaten blir mindre, så vil det her bli satt opp en elektromagnetisk kraft som vil prøve å lage et B-felt som øker. Og hvis B-feltet øker, så vil det i det her bli dannet en elektromagnetisk kraft som går denne veien, så vil prøve å redusere det. Så han virker hele tiden mot forandringen. Fluksen gjennom denne flaten er jo da gitt fra phi b er lik integrale av b over flaten her, så er gitt med dette uttrykket. Faradays lov er da at den elektromagnetiske kraften eller spenningen, den blir minus forandringen av fluksen. Og Lenz lov har vi vel indirekte snakket om, og det er jo at naturen motsetter seg forandring. Og det ser vi jo i spolene når strømmen i en krets endres. Og som sagt, øker B, så vil den elektromotoriske kraften sørge for at det går en strøm som danner et B-felt som går i motsatt retning, som prøver å oppveie det at B i denne retningen øker. Så skal vi se litt på selvinduksjon. Når strømmen endres, så vil det bli indusert en spenning over denne spolen. Og denne spenningen er sånn at den vil prøve å motsette seg strømforandringer. Så vi har altså Faradays lov som sier at den elektromotoriske kraften er minus defi b defi til t. Så har vi at når vi har n viklinger ganger denne fluksen, så er det proporsjonalt med strømmen som går igjennom. Og her er denne proporsjonalitetskonstanten som heter L. Så tar vi bare derivere her, og da ser vi at den elektromotoriske kraften er minus denne konstanten di dt. Sånn at jo større endring du har i strømmen, jo større spenning vil du få her som prøver å motsette seg strømforandringen. Så er det dette fortegnet da. Og da er altså spenningen fra A til B her, VA minus VB, det er L di dt. Og når di dt er større enn lik null, da er det også et spenningsfall, og da vil spolen
yte såkalt motstand, altså det vil være en positiv spenning mellom A og B. Og hvis strømmen synker, så vil V av B være mindre enn null, og da yter spolen negativ motstand. Hvis det ikke er noe forandring av strømmen, så vil det ikke være noe spenningsfall over spolen. Så kan vi se på et eksempel. Her har vi en strømkilde, og så har vi en spole med en selvinduksjon på 100 millihenry. Og så har vi en strømvariasjon som er 10 ganger T e i minus 5 T ampere for tiden større enn 0. Da kan vi først tegne strømmen som funksjon av tiden. Og som sagt, vi har en T her, så da får vi at det vokser litt. Men etter hvert så begynner dette eksponensialleddet å gjøre seg gjeldende, og vi får at det synker igjen. Så da, strømmens utvikling over tid ser sånn ut. Så kan vi jo spørre oss, når er strømmen maksimal? Vel, da må vi derivere her og sette lik null. Vi deriverer dette uttrykket. Nå bruker vi det at vi kan derivere den først, da får vi 10 ganger e i minus 5t, og så får vi minus 5 ganger 10t i e i minus 5t. Vi kan sette e i minus 5t utenfor, og da er det som står i parentesen, det må være lik 0, og da får vi at t er lik 0,2. Sånn at t er lik 0,2, så vil strømmen da være 0,736, og det er da den maksimale strømmen vi har. Så kan vi se på spenningen som funksjon av tid. Vel, da har vi jo at v er lik dl ganger di dt, og så tar vi og ser hva er spenningen når t er mindre enn tiden er mindre enn null. Vel, da er jo strømmen lik null, og da er ikke noe spenning heller. Når vi er på den positive tidsaksen, så kan vi jo sette inn for strømmen. L var jo 0,1. Og så deriverer vi, og det uttrykket hadde vi jo funnet tidligere, det var jo e i minus 5t, 1 minus 5t, og da får vi noe sånt her, og da ser vi at spenningen er lik 0 når strømmen er maksimal, og så når strømmen stiger, så synker spenningen, og når vi har kommet til her, så endrer den der seg sånn, og så vil også denne gå sånn at den går mot t lik, eller spenningen går mot null, når tiden øker. Så kan vi se på energien i en spole. Altså det at vi har et B-felt her, det betyr at han har en energi, og denne energien kan han gi tilbake igjen når strømmen endrer seg. Så hva er energien i en spole? Vel, det er spenningen over spolen ganger strømmen som går igjennom spolen. Så det var jo da, hva var V av B? Jo, det var L ganger di dt, og så var det ganger vi med I. Og så kan vi jo se på en liten endring av energien. Det er jo lik P ganger tiden. Så har vi L i di dt på dt. Og da får vi jo L i di. Så kan vi integrere for å finne energien. Så kan vi integrere dette uttrykket fra 0 til i. Og da finner vi at det er en halv L i an. Så det er altså et uttrykk for denne energien i spolen. Så hvis vi har en gitt strøm, og har en spole med en gitt selvinduksjon, så finner vi da uttrykket for energien på denne måten. Den magnetiske energitettheten i en spolen, da tar en energien og deler på volumet av spolen, og da finner en at det er lik magnetfeltet opphøyd i annen delt på permeabilitet. Og vi skal ikke utlede den formelen her, for det trenger vi da en kjernespole for å kunne utlede, for det er en såkalt perfekt spole.
Her ser vi at energi går som strøm i annen og som B-felt i annen. Og dette minner jo veldig sterkt om energien som vi fant i en kondensator. Ja. Så skulle vi tegne effekt som funksjon av tid. Vi har tidligere funnet strøm og spenning. Effekt er jo bare å gange de sammen. Sant? Så her har vi jo da P gange I, og så var det V. Og da finner vi at det er P, I, L, I, D, I, D, T. Og her har vi jo L 0,1 I, det var den uttrykket der. Den deriverte, det er det uttrykket der. Og da finner vi dette uttrykket. 10 T er i minus 10 T, 1 minus 5 T. Sånn at vi får en rimelig rask økning av effekten, og så faller den fort igjen og går gjennom 0 her ved 0,2. Og her ser vi jo at V har skiftet fortegn, mens den er fremdeles positiv, og derfor får vi negativ effekt bortover her. Og det siste vi skal se på er jo da energien som funksjon av tid. Nå er jo energi, det er jo lik arealet av denne her, sant? Så hvis vi regner ut det arealet, så kan vi jo bruke for eksempel denne formen. Her ser jeg at det kom to likhetstegn etter hverandre. Det er sånn som skjer i redigeringen, men det skal jo selvfølgelig være dobbelt V lik en halv L I i annen. Og det blir jo da en halv, og så er det L som er 0,1 ganger 10 T i minus 5 T opphøyd i annen. Løser vi det ut, så får vi 5 T i annen, 5 minus 10 E T. Og da får vi altså denne kurven her. Så det er altså energien i spolen som er en funksjon av tiden. Oi sånn, her har vi enda et eksempel. Nå har vi en spenningskilde, og så har vi en spole. Med selvinduksjon på 100 millihenry. Her er spenningens, det er 20 T gange E i minus 10 T. V, for T er større enn lik 0. Og da får vi jo beskjed om å tegne spenningen som funksjon av tiden. Og da er det jo bare å tegne denne her. Vi ser at den stiger lineært med 20 T her. Og så etter hvert så begynner jo denne her å gjøre seg jevne, sånn at dette ramler igjen. Og når det, tiden blir stor, så blir jo dette leddet dominerende. Og det går jo mot 0. Sånn at det går altså spenningen mot 0 som en funksjon av tiden. Så skal vi se på strømmen. Strømmen, den finner jo vi da utifra at vi vet at V er lik L di dt. Da kan vi jo integrere opp og få I lik 1 på L, integralen fra T0 til T. V av tau det tau, pluss strømmen som vi hadde i det vi startet. Da kan vi sette inn for V som vi kjenner. 20 tau E i minus 10 tau det tau. Fra T lik 0 til T. Og så har vi 0 her. Så kan vi integrere opp, og da finner vi dette uttrykket. Setter inn grensene t er lik 0, t er lik, fra t og 0, så det er lik minus 2 ganger 1 minus 10 t, e oppe i minus 10 t, minus e i minus 10 t, og det for t er større enn lik 0. Og hvordan ser det ut? Vel, etter hvert som tiden går, så vil det bare være dette konstant ledd igjen, disse leddene dør ut. Så strømmen vil stige her til en jevn verdi på 2 ampere. Så kan vi tegne inn effekten, og det er det strøm gange spenning vi har. Effekt er spenning gange strøm. Så setter vi inn spenning, uttrykket for spenningen og uttrykket for strømmen, ganger i sammen og får dette. Litt lange uttrykket her, og hvis vi tegner det, så ser det sånn ut.
Det neste er at vi skal finne energien, og da må vi også ta arealet under denne kurven. Det er gitt ved W like en halv L i an, setter inn for en halv, så ganger med i L, så får vi 0,1, og så var det i opphøyd i an, og da får vi denne kurven som vi ser her. Så her ser vi at vi har en positiv energi hele veien. Så skal vi se på oppladningen av spolen. Her har jeg satt inn en spole her, en motstand her. Jeg måler spenningen over motstanden, det vil si at jeg måler strømmen. Så det, strømmen er den blå, og så måler vi spenningen over spolen her. Så det er altså spenningen. Og vi ser at når vi lader opp, det vil si når bryteren står her, det går strøm igjennom på denne måten, så lader vi opp spolen. Og da vil, når vi ser her, så vil vi til å begynne med ha lite strøm igjennom spolen, fordi den prøver å motvirke forandringen. Det vil si at det var jo ingen strøm før vi satte bryteren i denne posisjonen, sånn at han vil da prøve å motvirke her, men etter hvert så gir han etter og ender opp med dette her, at det går en strøm på som er jevn gjennom spolen. Og vi ser at med en gang bryteren blir satt over, så får vi en stor spenning over spolen, og denne spenningen prøver å hindre at det går strøm gjennom her. Men etter hvert så faller denne spenningen her, og når denne falt til null, så går det også en jevn like strøm igjennom her. Går vi bort og ser på det motsatte, altså for det som vi gjorde for kondensator her litt tidligere, her ser du kondensatoren, så ser du at det er akkurat det motsatte. Da er det spenningen som har den formen som strømmen har her, og så er det strømmen som her borte så har den formen som spenningen har det her. Sånn sett så oppfører de seg omvendt ved hjelp av ved oppladning. Da kan vi jo se hvordan det går med en utladning av en spole. Ja, da ser vi at strømmen snur, ja, for nå er det da lagret opp henne. Nei, unnskyld meg, strømmen snur ikke. Det er noe som sa Per feil. Strøm, altså en spole, den ønsker jo at strømmen skal fortsette, og når det, denne nye konfigurasjonen kommer her, så vil energien som er her, den vil prøve å sørge for at strømmen fortsetter i denne retningen, men etter hvert så må han gi seg og gå mot null, og som sagt, spenningen snur, og etter hvert så klarer ikke den mer heller, og så slutter det å gå strøm i denne her. Og da er spolen utladet. Hvis vi ser på en kondensator, så får vi akkurat det motsatte. Her ønsker strømmen, den endrer retning. Han har blitt ladet opp den veien, så går han tilbake igjen ut den veien, så strømmen endrer retning. Og så spenningen den faller etter hvert. Så, sånn sett så kan vi se på kondensator og spole som to motsatte dyr. Det går til oppladning og utladning. Ja, så skal vi se på spoler i serie og parallell. Og som sagt, spoler etter hverandre, de kan bare adderes. Og i parallell så oppfører de seg som motstandere i parallell. Vi skal se på vekselvirkende spoler. Her har vi en spole med en strøm I1, og her har vi en annen spole med en strøm I2. Og når strømmen I1 endres, det vil si strømmen endres her, så vil fluksen gjennom den andre spolen endres. Så altså fluksen gjennom spole nummer 2, B2, vil endres. Og her er antall vinninger i denne spolen. Og da får vi en elektromotorisk kraft i denne spolen, som er gitt som minus antall vinninger ganger forandringen i fluksen. Og
N, antall viklinger ganger fluksen, den er jo proporsjonal med den strømmen som går i spole nummer 1. Og da kan vi putte dette inn, disse to sammen, og får at den elektromotoriske spenningen i denne spolen her er gitt som en forandring av strømmen i denne spolen med denne proporsjonalitetskonstanten. Og på samme måten så vil det bli symmetrisk. Når strømmen forandres her, så får vi en endring i fluksen her borte. Og så har vi n antall viklinger her. Så den totale fluksen vi har her, den er altså proporsjonal med den strømmen som går her borte. Og dette her er proporsjonalitetskonstanten. Og da finner vi at den elektromotoriske spenningen her borte er minus proporsjonalitetskonstanten ganger forandringen av strømmen her borte. Og nå viser det seg at M12 er lik M21, så da kan vi kalle det for M. Og dette brukes for eksempel i transformatorer for å transformere fra en spenning til en annen spenning. Og så legger en som regel en jernkjerne rundt sånn for å sørge at det meste av magnetfeltet går inn i dette jernet og blir forsterket på denne måten. Og jo flere vinninger du har, jo høyere spenning har du. Så skal vi se på det som kalles for en LC-krets. Her har vi, ser du at vi har koblet en spole, en kondensator, sammen på denne måten. Vi har et elektrisk felt her. Å begynne med, som oppstart, vi har plussladninger her, og vi har minusladninger. Så kan vi jo se hva som skjer når vi setter dette i gang. Da ser vi at energien går fra kondensatoren og bort til spolen, og vi ser at disse her går i motsatt fase. Når det er energi i kondensatoren, så er det ingen energi i spolen, og vice versa. Og vi ser at strømmen endrer retning mellom hver gang. Og som sagt, hvis vi setter nå opp Kirchhoffs spenningslov, så har vi altså summen av spenninger rundt en krets er lik null til enhver tid. Så da har vi at VL pluss VC er lik null. Så kan vi sette inn for VL, den energien som en spole kan motta. Det er L ganger DI DT. Og så har vi VC, det er jo 1 over C. Der har vi jo integralet fra null til T av strømmen. Så kan vi jo derivere en gang til for å kvitte oss med dette integralet her. Og da får vi den andre deriverte av strømmen med hensyn på tiden, pluss strømmen. Så har vi L og C som konstanter. Skriver vi på denne formen, så ser vi at vi har en annenordens differensialligning med konstante koeffisienter. Og en mulig løsning for en sånn ligning, det er for eksempel I0 ganger sinus til omega t. For vi ser at hvis vi deriverer sinus to ganger, så får vi sinus tilbake igjen, men med et minustegn. Og sånn at dette her kan da tvinges til å bli null. Og skal det bli null, så må minus LC omega i annen pluss 1 være lik null. Og det betyr at hvis dette systemet er alene, så vil det få en frekvens, altså dette som det går frem og tilbake med, som 1 over roten av LC. Og det er vinkelfrekvensen, og hvis vi skriver det som vanlig frekvens, så deler vi det på 2π, og da får vi 1 på 2π roten av LC. Og det kalles systemets egen frekvens, eller resonansfrekvens. Og dette kalles ofte for en bølgeligning, for den dukker opp mange steder i naturen, blant annet for vanlige vannbølger, men også for elektromagnetiske bølger. Så dette er nok en differensialligning du vil se mye til senere. Det var det jeg hadde tenkt å si om magnetisme og spoler, så jeg vil bare få lov å takke for oppmerksomheten.